Velkommen til episode 43 av Vikingpodden. Og dette er en spesialepisode med vikingspiller Sebastian Sebulonsen. Så vi har deg med oss, Sebastian, på linje. Yes. Velkommen. Jo, takk for det. Veldig kjekt å få være med. Veldig kjekt at du stiller. Jeg mistenker at du sitter på Sola et sted, men så ser jeg bakgrunnen, så blir jeg usikker. Hvor er det du spiller inn fra i dag? I dag spiller jeg inn fra en loge i Vikingstadion. Oi, oi, oi. Det aller helligste. Det aller helligste. Fantastisk. Det er bra. Så ja, jeg har også med meg mine faste følgesvenner. Og her er Lars, læreren fra Matlar. Velkommen. Takk for det. Og evig student fra Egernes. Velkommen til deg også. Takk for det, og takk for i går. Takk for i går. Vi spiller inn episode 2 dager på rad, fordi du fikk jo 45 minutter i går, Sebastian, og vi evaluerte jo den kampen, og ja, da blir det 2 episoder på 2 dager, men det er kanon. Det er bra for oss det. Så har vi noe å gjøre på. Yes. Vi skal jo fokusere på Sebastian denne episoden, og skal dra gjennom kjapt hva vi skal prate om. Vi har liksom 4 bolker. Den første handler om ja, hvem Sebastian er, og bakgrunn og tiden før Viking. Og så punkt 2 på agendaen er at vi skal prate litt om fjorårets sesong. Så skal vi videre prate om årets sesong, den som kommer. Og 4. agendapunktet er at Sebastian har satt opp 2 små drømmelag, har jeg skjønt, som skal høre hvem som får være med på de, og hva som er tema der. Og så til slutt, punkt 5, er at vi skal minne om konkurransen som vi har gående, der lytterne kan vinne 2 gullkort, sesongkort, til ja, vikingkampene i 2021. Så det er planen. Og da spiller jeg det over til deg, Lars, som skal begynne her med den bolk 1. Jo, takk for det. Jeg er jo veldig fascinert av ord og navn og betydning av det, så så er det sånn, Sebastian, at du har et ganske stilig navn, om jeg skal få lov å si det selv. Jo, takk. Jeg vet ikke om du har tenkt noe over hvor det navnet kommer fra, eller hva det betyr. Du vet sikkert alt det som jeg kommer til å si nå, men jeg forteller likevel litt om det navnet hvis det også skreit ut. Ja, det er bare å kjøre på. Ja. Sebastian er jo da en navn som betyr mann fra Sebastia. Og det er en by i Tyrkia som i dag er kjent som Sivas. Så det er fornavnet ditt. Og Sebulonsen, det kom jo da av Sebulon, som er et navn, og det var da en av Jakobs 12 sønner, Jakob den bibelske personen. Og navnets betydning er noe uklart, men det finnes noen teorier. Og det er veldig fint dette her, så jeg tenker det er bra. Det er ikke første gang Lars kjører på med dette her. Sebastian Lander har måttet vært gjennom lignende ting, så han er jo lærer, så han henger seg opp i disse tingene. Du kan spørre Viljar om han husker hva hans navn betyr. Spør han om han synes det var gøy også. En teori er at Sebulon er et ordspill på, eller avledet av, det hebraiske ordet sebed, som betyr gave, eller god gave. En annen er at det ordet gispeleni, som betyr ære, og så er det beslektet til verbet for det å ære noen, som er sabal. Det kan også bety at det er forekomst av opphøyelse, eller det å bo strålende. Så for å oppsummere det litt kort, så er du da, ifølge navnet ditt, en mann fra Sebastia, som er en god gave, og som bor strålende og bringer ære. Ja, men jeg er veldig fornøyd med det, altså. Den tar jeg hver dag, så det er fint. Noe random, Lars, men hva var det, disse tingene kjent for deg, Sebastian? Det var ikke kjent for meg i hele tatt, så jeg har ikke sånn voldsom interesse for navn og hvor det stammer fra, sånn. Men for all del, det er en kul liten fun fact. Det er bra. For å ta det litt nærmere hjem, holdt jeg på å si, du har kanskje noen kallenavn, da jeg ser her at du har skrevet Sebu når du logget inn i den podcastløsningen vår. Det blir du kalt ganske mye, eller? Ja, nå har vi jo 2 Sebastian på laget. Vi har jo Sebastian Henriksen også. Så ja, både meg og han går under Sebba, Sebastian. Så Sebu er vel kanskje det eneste kallenavnet jeg får ha i fred. Så ja, det er Sebu det går i nå. Ja, det er hva er det Sebu betyr for noe, Lars? Nei, det ligner da veldig på det der verbet, som jeg sa. Så
Ja. Ja, nei, men vi går videre fra det. Nok om det. Men ja, jeg tror det er Sebu i hvert fall. Fansen kaller jeg det, det jeg opplever. Det er jo kanskje som du sier, da blir det ikke noe tvil om hvem vi snakker om. Yes. Skal vi ta favoritter? Ja, vi gjør det. Da har jeg noen kjappe spørsmål til deg her, Sebastian. Hva er din favorittliga når det kommer til fotball? Hva ser du mest på? Jeg ser, som mange andre, så ser jeg nok Premier League mest. Spennende. Hva lag er det du ser mest på da? Nei, det er Manchester United da. Så du er fornøyd med Europa League? Og... Nei, jeg er ikke det. Men ja, det ser ut så at det er på bedringens vei dette her, så vi får satse på at det kan bli et bra år neste år. Favorittspiller? Da kan du ta en som du likte best når du var ung, eller en du liker best nå, når du er litt bedre. Ja, altså jeg har alltid hatt sans for Thiago Alcantara, han som var i Bayern og har gått til Liverpool. Ja. Men siden han har gått til Liverpool, så, så har jeg, ja, da må det bli Messi. Mm. Messi, ja. Har du noen likhetstrekk med Messi? Det er veldig få likhetstrekk med Messi, men ja, han, ja, det er få spillere som er kjekkere å se på enn han. Ja. Favorittmusikk da? Hva band eller artist er det du velger? Ja, det er mye forskjellig. Ja, alt fra Rihanna, Coldplay. Ja, det kan være alt mulig. Kult. Så det er pop-sjangeren som er din foretrukne sjanger da? Ja, pop er det jeg hører mest på. Kult. Hva er det går mest av i garderoben da? Jeg har hørt noen rykter om at det er mye rap og sånn. Ja, altså... Hvis det er Fridjonsson som spiller, da er det mye rap. Mens hvis jeg får lov til å spille, så er det gjerne en del gamle klassikere. Prøver å finne sanger som bringer litt gode minner og sånn, så ja, jeg prøver å finne, prøver å ta hensyn til alle og finne godt og blandet musikk. Det er bra. Du høres ut som en god DJ. Favorittfilm da? Ja, der har jeg veldig sansen for Fleksnes da. Litt før min tid, kan du si. Ja. Ja, men hvis jeg skulle si en film da, nå er jo Fleksnes mer en serie av kortfilmer. Så har jeg veldig sansen for Hangover-filmene. De synes jeg de er morsomme. Ja. Det var ganske litt spennende, må jeg si. Altså, Fleksnes til Hangover-filmen. Det er kult. Hvis vi tar over til podcaster da, hva er favorittpodcast utenom Vikingpodden, selvfølgelig? Ja, selvfølgelig så hører jeg mye på fotballpodcaster da. Mm. Så jeg hører egentlig ja, mye av podcastene hvor det snakkes om Eliteserien og ikke minst Viking. Så Vikingpodden, litt Studio A. Ja, kanskje Indre Bane er vel det jeg hører mest på. Ja, så gøy da. Så du er veldig dedikert da, til norsk fotball, høres det ut som. Ja, akkurat på podcast sier jeg det. Ja, ikke på film. Ikke på film. Ja, så vil jeg gjerne at du skal fortelle litt om deg selv. Er det noe som er viktig for deg at fansen vet om deg som de gjerne ikke vet til nå? Har du noe spesielle, artige fakta? Som ikke vi kan google oss frem til? Nei, det synes jeg var et veldig bra spørsmål, først og fremst. Det fikk meg til å tenke mye, men jeg kom ikke på noe som hadde vært gøy å vite av meg selv. Eneste er at jeg har spilt håndball i 5-6 år. Det vet jeg ikke om alle er klar over, men ja, sånn utenom det så har jeg ikke noe fun fact å komme med. Nei. Var det da noe tvil for deg hva retning du skulle ta karrieren, eller altså idrettskarrieren da? Nei, det var vel egentlig fotball som var første prioritet hele tiden. Men så hadde jeg kompiser og ja, klassekammerater som gikk på håndball da, så da ble det å spille begge deler. Hva posisjon var Sebastian Sebulonsen på håndballbanen da? Han var venstre bekk. Venstre bekk, ja. Var du potet der også, som kunne brukes litt overalt, sånn som i fotballen, eller? Heldigvis ikke. Heldigvis ikke.
Og så kommer jeg litt mer inn på det også senere. Men også skal vi se om vi ikke kan hjelpe deg litt med noen litt spesielle eller artige fakta som vi ikke kan googles frem til etter hvert i podcasten her. Men vi kan begynne litt med å gå ganske langt tilbake i tid til oppveksten din på Sola. For vi har nemlig fått et spørsmål fra en som vil være anonym, men han sier at han var fadderen din på barneskolen. Og han har forresten et veldig fint navn. Han lurer på hvor mye fotballspilling i friminuttene på asfalthåndballbanen på Stangeland har hatt å si for din fotballmessige utvikling. Han forteller for øvrig også at du har veldig hyggelige foreldre. Ja, det er nok en gang et bra spørsmål. Det er klart at det var jo veldig kjekt å spille med de som var eldre i friminuttene. Så ja, det var vel egentlig helt fra starten så var det jo fotball som var det kjekkeste å gjøre, og fritid og friminutt og ja, all tid gikk jo til fotball, så det er klart det har jo hatt noen betydning, det har det. Det er bra. Og så skal du også få lov til nå å takke denne fadderen din for at han inkluderte deg i fotball i friminuttene med de store guttene. Så kan du få bare gjøre en kort nå med det samme. Du tvinger han til å gjøre det. Ja, den må vi, den tror jeg vi sløyfer. Ja, det er bra. Ikke la han læreren her manipulere deg, Sebastian, det er godt. Nei. Ok, det er greit. Vi har fått inn mange spørsmål. Vi la jo ut en tweet om at vi ønskte å få en spørsmål til denne podcasten, og det var mange som lurte på mye om deg. Kalle Kallesen på Twitter, han lurer på hvor spilte du på banen som guttespiller? Og var du regnet som et stort talent som ungdom og barn? Vi kan begynne med det første først. Hvor spilte du på banen? Jeg spilte sentral midtbane, og har vel egentlig vært midtbanespiller, ja, helt fra jeg var guttespiller frem til ja, A-lagsfotball på Sola. Og så var jeg ikke regnet som et sånn supertalent når jeg var ung. Jeg var vel, ja, hva skal jeg si, rett bak de som var sett på som de beste da. Så jeg var aldri med på noe kretslag eller noe sånn. Nei. Når var det du på en måte steg i gradene og ble rangert over de som gjerne ikke har blitt fotballspillere i dag da? Nei, mange av de som var regnet som bedre enn meg, de gikk til Viking og Sandnes Ulf i tidlig alder da. Mens jeg fikk vel kanskje litt mer muligheter med de som var eldre i Sola. Juniorlag var jeg oppe ganske tidlig, og, ja, og det å få lov til å spille seniorfotball litt tidligere enn de er jo ja, ting som har vært viktig for min utvikling. Ja. Du nevner at du spilte i Sola frem, du spilte vel i Sola frem til i fjor, gjorde du ikke det? Ja, 2019. Frem til 2019. Mm. Men har du vært mest på Sola-kamper eller Viking-kamper i din barndom? Og hva vil du rangere øverst av Sola og Viking når det kommer til som supporter? Det er et vanskelig spørsmål, men ja, det er et vanskelig spørsmål. Jeg har nok vært mest på Viking-kamper, vært nær og sett de. Og så har jeg jo, ja, hva skal jeg si? Sola, det var ikke, det var jo ikke like stas å gå ned og se på 3. 4. divisjon, kanskje. Når jeg var ja, såpass ung da, så var det jo først 5-6 år siden de virkelig begynte å klatre litt oppe ved systemene. Mm. Du trenger ikke rangere det, altså, men det viktigste for oss er jo at du har vært Viking-supporter fra du var liten. Det er jo veldig kjekt med lokale gutter som får sjansen på A-laget. Og du sa jo at du har vært mye på stadion, da regner jeg med du har vært på Viking-stadion mest. Var du på Stavanger-stadion forresten? Eller du er kanskje litt for ung? Jeg kan ikke huske å ha vært på gamle Stavanger-stadion og sett kamp. Nei. Hva er det beste minnet du har da som Viking-supporter? Som Viking-supporter så må det nok være cupfinalen 2019. Det å få være tett på og trene med A-laget til Viking, samtidig så du sitter på tribunen på Ullevål og ja, sitter og, som supporter da, og håper på at de skal ta et cupgull, det var kult.
Det tror jeg på. Det var det på dette tidspunktet i 2019, mens du spilte på Sola, så var du vel også med en god del på førstelagstreningene til Viking, ikke sant? Ja, 2019-sesongen for Sola, så trente jeg med Viking 1-2 økter i uka fra sommeren og ut til de var ferdige å spille i cupfinale. Så, ja. Det er bra når du har fått litt informasjon fra tiden din i Sola, og lurer på, fikk du tyn fra de andre på A-laget når du var den første som begynte med sånn BH på trening? Ja, du skjønner du hva jeg mener med det? Ja. Hva BH nei, er dette, Sebastian? Nei, han fremstiller det jo på en veldig fin måte her da. Jeg gikk til innkjøp av en såkalt GPS-vest for å prøve å ja, tracke antall spurter og antall meter når jeg spilte i Sola. Og så brukte jeg fysisk trener her i Viking, Halvard Grova, og så hørte litt med han for å se hva ja, vikingspillerne lå på da. Så det gikk jeg vel til innkjøp av den sommeren der når jeg begynte å trene med Viking for å ja, prøve å se hvor langt unna jeg var fysisk. Var du langt unna? Var litt, et litt stykke unna, men ja, det er jo stor forskjell på hva type fotball vi spilte også da, kontra Viking. Vi i Sola hadde veldig lite ball det året vi var i andre divisjon, så det er klart at det ble en del løping på oss. Men nå er du kanskje langt foran da, er det sånn det har blitt? Ja, jeg springer nok mer nå enn det jeg gjorde på Sola. Mm. Men du vet ikke, du vil ikke se om du er langt foran de andre på Viking? Åh, ja, sånn? Nei, øvre halvdel. Men hvem som springer mest varierer litt fra kamp til kamp. Mm. Vi har også, når vi gjorde litt sånn research til denne her episoden også, så har jeg et spørsmål her, og jeg lurer på, hva er ditt forhold til vikinglegende og mann som ble kåret til Norges mest sexy fotballspiller i 1995, Gunnar Aase? Ja, Gunnar Aase er god venn med både mor og far, så mitt forhold til han er vel at vi har vært på et visst antall hytteturer i lag, og ja, han er av og til innom på terrassen i helgene og sånn, så ja, jeg kjenner godt til Gunnar. Ja, han er jo en legende med nesten 400 kamper fra Viking, og en overskrift som jeg må stille oppfølgingsspørsmål her til er jo overskriften «Vikingspiller Sebastian Sebulonsen tapte forrige gang han var på lag med Gunnar Aase i fotballtennis, og da uttalte du «Det er vondt å innrømme». Jeg var ikke abonnent på Solabladet, og det er det sikkert ikke alle som er, men kan du fortelle litt hva dette handler om? Nei, det handler egentlig bare om at de var med oss på en hyttetur, og det ble satt opp en fotballtennisturnering i Hagen. Da var det meg og Gunnar på lag, store favoritter mot lillebror min og pappa, og vi gikk på skikkelig på trynet. Det var, ja, vi ble rett og slett, ja, skal ikke si knust, men de slo oss ganske greit, og det er vel der den overskriften kommer fra. Ok, så du tappte faktisk med Gunnar Aase, ikke mot Gunnar Aase? Nei, meg og han var på lag, så det var ikke helt heldigt. For vi har også fått litt informasjon fra en som spiller på laget ditt, og nesten med litt sånn frustrasjon i stemmen, så kom det frem at uansett hva som skjer og hva du gjør, så er alt i håret ditt helt perfekt. Om det så er etter styrketrening, fotballøkter, joggetur eller hva som helst, så har du perfekt hår. Hva er hemmeligheten her? Er det en slags superkraft? Eller er det Gunnar Aase som har lært deg det her? Eller har du hatt en bad hair day noen gang? Her må du fortelle litt. Ja, nå skal du høre her. Det er et visst antall personer på laget. Med Sondre Bjørsol i spissen. Så skal ha det til at håret mitt alltid er on point. Noe jeg selvfølgelig er uenig i. Men jeg har en tendens til... Det er jo veldig fint nå.
Ja, nå er det greit, men jeg har en tendens til å ta hårføneren etter trening. Og det får jeg alltid litt tyn for da, så det er vel på grunn av hårføneren de er litt etter meg. Så det er hårføneren som er trikset her, altså? Ja, hårføneren som er trikset. Ja, det er bra. Men før du kom til Viking, så hadde du i Sola en veldig utvikling. Man får høre at du, når du kom opp på A-laget, så var du kanskje litt liten og spinkel. Og så har du gått til å da ha fysikken som en av dine største fortrinn i dueller. Hva var det som var viktig for deg i den perioden før du kom opp på A-laget, frem til du kom til Viking, og hva fokuserte du på som ung og lovende? Jeg var veldig heldig med tanke på hva trenere jeg fikk på videregående skole. Det hadde jeg Asle Andersen og Svein Arne Hiim. De var veldig tydelige på at hvis jeg skulle nå langt i fotballen, så måtte jeg jobbe med fysikk og hurtighet. Så de la til rette for at jeg kunne trene styrke og hurtighet i de fotballtimene på skolen da. Så det var vel egentlig der jeg begynte sånn for alvor å ja, bygge fysikk og etter hvert også hurtighet da. Det har jo da ført deg opp på A-laget til Viking, så det jo, har jo gitt resultater sånn sett. Hva er drømmen for karrieren din, Sebastian? Og da regner jeg jo med at du vil vinne alt som går an med Viking, men kanskje hvis du våger å tenke enda større enn det? Ja, altså, sånn som du sier, så hadde det vært utrolig stort å få være med å vinne noe med Viking, da. Både cup og seriegull hadde jo vært skikkelig kult å fått oppleve i mørkeblått. Men hvis jeg skal våge meg til å tenke litt større, så hadde det vært en drøm å fått ja, spilt Champions League da. Fått stå i spillertunnelen og høre den Champions League-sangen i bakgrunnen, det tror jeg hadde vært enormt. Tror det er flere av oss som har hatt den drømmen på et eller annet tidspunkt i karrieren, men... Har du sluttet å drømme om det, Lars? Ja, i fjor, så måtte jeg gi opp den. Mm. Ja. Nei, det er godt. Nei, det... Jeg fikk en strekk i låret, nemlig, som gjorde at jeg måtte legge den drømmen på hylla. Mm. Ja, vi får ta en spesialepisode med deg også, Lars, da du forteller om karrieren din. Men, ja. Alt en skade. Ja, bra drøm, og jeg vet ikke om det vi vil kalle det en ambisjon, men det er jo helt klart noe som kan være innenfor rekkevidde, Sebastian. Så det, vi heier jo på Viking, og vi heier på deg, så det hadde vært kult å få se. Knut Husdal spør på Twitter, han heter K. Husdal på Twitter, han spør, hva er du blant de beste i Viking innen? Ja... Jeg, ja, det får nesten være opp til andre å bedømme hva jeg er blant de beste inn, men jeg kan heller si hva jeg mener er mine styrker da. Og sånn som du har nevnt, så føler jeg jo at fysikken er noe av det som gjør meg god. Samtidig så føler jeg at jeg er en god avslutter, og har litt den at jeg er dyktig til å finne rom i boks da, ha den egenskapen og være der ballen detter ned da, så det vil jeg si er kanskje mine tre ja, sterkeste sider da. Litt annet spørsmål, da du kom til Viking så valgte eller fikk du drakt nummer 17. Er det noen spesiell grunn til det? Er det fordi du har tidligere Viking-spiller og tidligere Sola-trener Maurice Ross som forbilde? Eller er det kanskje Jon Dadi Bødvarsson, eller er det helt andre grunner? Det er en veldig enkel grunn. Det er at favorittnummeret mitt, det er nummer 8. Og 8 var allerede tatt, så da ble det 1 pluss 7. Ah, okay. Ja, det er bra. Er det tverrsum det kalles? Er det det, Lars? Det stemmer. Ja. Det er bra, Sebastian. Og du har da fortsatt drakt nummer 17 i 2021? Yes. Så du venter på at... To sekunder. Hæ? Ok, ja. Kan du ikke bare sette den her, så stikker jeg inn her, man. Fine. Takk skal du ha.
beklager det. Det var Markus Grass som var inne med kaffe. Så grei han er da. Skal jeg ta videre da? Ja, vi har fått inn enda flere spørsmål, og dette her handler litt om fjorårets sesong. Hva skulle du ønske at du visste når du var yngre, slik at du hadde vært enda bedre forberedt til Eliteserien? Da skulle jeg ønske at jeg hadde trent enda mer på det som går på orientering. Og hele tiden å vite hvor du har med og motspillere. Så, ja. Så det har vært en av de største overraskelsene etter du kom opp på Viking. Hvor kjapt det går på en måte, og det å være orientert til enhver tid. Ja, tempoet og intensiteten var liksom det som var den største overraskelsen da, med å få komme opp og trene med et elitserielag. Så jeg tror du gjør deg selv en god tjeneste hvis du er god til å orientere deg og vite hvor du har folk. Så det er helt klart noe jeg burde trent mer på som ung da. Mm. Og det tipper jeg varierer litt utifra hvor du spiller på banen også, det i forhold til å orientere seg. Ja, det er klart. Når du spiller høyre bekk, så har du jo linjer, så du har jo egentlig full oversikt som bekk. Så det er vel mer det i den indre løper eller midtbanerollen da, at det blir viktig. Mm. Fordi han godeste Knut Husdal har enda flere spørsmål her, og det er: hvilken posisjon kommer du til å spille deg til fast plass på først? Og det er jo vi også veldig spente på. Vi har jo likt deg i flere, både som bekk og som dyptliggende midtbanespiller. Og... men hva posisjon ser du for deg selv at du kan spille deg inn til fast plass på? Ja, jeg tror jo at jeg har mulighet til å spille meg til fast plass i flere posisjoner. Da. Men ja, sånn optimalt sett så vil jeg jo slått igjennom i en indreløperrolle da. Men siden vi ikke spiller det i år, så blir det nok enten den sekserrollen eller en høyre bekkrolle. Og hvis du skulle valgt, hadde du valgt sekserrollen eller som bekk? Hvis jeg hadde fått lov til å velge, så hadde jeg tatt sekserrollen. Men jeg har også sagt til trenerne at jeg skal spille der de ønsker at jeg skal spille, så... så prøver vi å gjøre det beste ut av det. Ja, det er bra. Det var en veldig fin innstilling til det når du kom inn i fjor og ble kastet inn fra start som høyrebekk, og du fikk spørsmål i intervju før kamp hvordan det skulle bli. Husker du hva du svarte da? Nei, jeg sa vel at jeg hadde hatt en kamp før, og at jeg trodde det skulle gå veldig fint, så ja. Ja, det var fantastisk altså. Det er så bra svar. Ja, det har jo godt fungert bra. Har du trivdes på bekken, selv om det ikke er din kanskje foretrukne? Ja, altså offensivt så trives jeg veldig godt som høyrebekk. Og så er det, ja, spesielt i begynnelsen så var det den defensive biten da, med å holde linjer, vite når du skal støte ut av fireren, og når du skal falle inn bag og sånn. Det er jo ting jeg ikke har hatt noe forhold til før da, å spille inn bakre firer, så det var vel kanskje det som var mest utfordrende. Men nå begynner jeg å komme inn i det defensive også, så jeg er komfortabel både på midten og på høyre bekk. Det høres bra ut. Hva det er, Kjetil Nilsen, altså heter Herr Skurk på Twitter, han har stilt spørsmål om hva som var den tøffeste kampen du spilte i fjor, og hvorfor? Da kan jeg ta tøffeste kampen som i den vanskeligste kampen da. Det var nok Odd borte. Det tror jeg var kanskje den svakeste kampen vi leverte i fjor. Det ble springende imellom og skapte veldig, veldig lite. Så det var ikke noe kul opplevelse. Ja, det var jo et helt lag der som leverte kanskje under par. Så det var kanskje den jeg også ville gjette. Det var ikke så kjekk å se på heller, det kan vi jo innrømme da. Det tror jeg på. Men var det en kamp som var tøff i den positive forstanden av liksom, den var kul å spille?
Ja, jeg synes jo det var kult å få komme inn her på hjemmebane mot Rosenborg. Og ja, kampen var så godt som avgjort, og Rosenborg så ut til at de hadde gitt litt opp. Og da var det gøy å få komme inn de siste ti og ja, ta oss og spille litt ball og kose seg. Ja, det var en god kamp. Og så hadde du også... Det var veldig kjekt den kampen mot Start, der du fikk vel også en ganske positiv opplevelse i slutten av sesongen. Runde 26, hvis jeg ikke husker feil. Ja, det var en veldig kul kamp det, og det var jo også kampen jeg fikk mitt første mål i Eliteserien. Så det er jo en kamp som står høyt det også. Og så nå må vi inn på kampen i Skien for å dra det litt ned igjen til det skipet. Det er et veldig fint klipp som jeg så et par ganger i går, og det er jo da, du ser helt rolig ut etter det har skjedd, men hvor sikker var du på at du ikke skulle score tidenes vakreste selvmål i den kampen? Ja, jeg ventet bare på at det skulle bli tatt opp. Nei, vi mistet vel ballen ganske sentralt, og så er jeg litt på etterskudd. Og så skal jeg klarere den ballen til venstre for meg selv. Og så sleiver jeg den så bare pokker. Og ballen går opp mot høyre kryss. Og når du får liksom ballbanen, når du står rett bak og får se ballbanen, så ser jeg egentlig ganske tidlig at, ok, ja, fjort, den der går ikke inn. Så det er litt derfor jeg ser så rolig ut, men det er klart hadde han vært en meter lavere, så hadde han jo vært limt i vinkelen. Det var på TV så det enda lenger farlig ut enn det han gjorde live da, for det hadde blitt et veldig fint mål da. Det var et bra skudd da. Ja, det er vel, for utenom det målet jeg hadde i fjor, så er vel kanskje det beste skuddforsøket jeg har i Viking, så jeg var fornøyd med det. Ja. Og det er der du mener at du må bli bedre å orientere deg på hva mål du skal score på, sånn. Ja, det har mye å gå på der. Espen Johansson, han heter Espen Johansson på Twitter og lurer på hvem er beste medspiller du har spilt med? Og spørsmål 2, vanskeligste motspiller? Ja, da har jeg har tenkt litt, og jeg fant ut at jeg kommer ikke til å ta liksom, noen av de jeg spiller på lag med nå, da. Så da gikk jeg for en tidligere lagkammerat i Sola, Morten Eriksen. Han, gamle spissen. Ja, han spilte jeg med både i 3. og i 4. divisjon på toårlaget der, og ja, det var... Han var, fikk sånn wow-faktor når du spilte med han, da. Han hadde jo en god karriere i Sandnes Ulf og skjøyte jo opp til Eliteserien, og så la han opp når de kom opp til Eliteserien. Så nei, han, for å være med familien, var det ikke det, og mer tid til jobben, så han virker som en fin fyr. Lærer, tror jeg. Ja, stemmer. Fin fyr. Ja, du liker veldig godt når de lærer, men er fin fyr på mange områder, men det var vel mange av oss her i regionen som ser fotballen fra utsiden da, for å si det sånn, som stusset litt på det valget og syntes det hadde vært kult for han å ha fått prøvd seg på det aller høyeste nivået, men ja. Han gjorde jo comeback og spilte mot Viking for Sandnes Ulf når det var Eliteserien, så han har spilt Eliteserien. Ja, da har han fått prøvd det, og som han og andre også mener ofte, så er det flere ting som er viktige enn fotball i livet. Men vi fikk ikke svar på vanskeligste motspiller, gjorde vi det? Nei. Jeg har en mann som jeg spilte mot i preseason i fjor. En midtbanespiller på Lask Linz, som var helt ufattelig god med ball. Men jeg har ikke klart å få tag i det navnet, for det ligger veldig sjeldent ute lagoppstilling og laglister fra sånne treningskamper. Så når jeg var inne og googlet og lett etter denne mannen, da, så var det rett og slett nesten umulig å finne. Så jeg har rett og slett ikke navnet på han.
Skal vi ta det som en bonuskonkurranse til lytterne, uten premie da, sånn på sparket, men det er sikkert noen av lytterne som har sett disse treningskampene fra fjoråret, som kan svare på hvem den Lars Glinds-spilleren er, så send gjerne det inn på Twitter eller på Instagram. Mm. Så. Før vi går videre til årets sesong, så må jeg bare få si mitt beste minne fra fjorårssesongen når det kommer til deg, Sebastian, og det var borte mot Mjøndalen når du kom inn i 68. minutt eller noe sånt, og det første du gjør er å ta et langt ride og en fin assist til Tommy Høyland. Ja, det var helt klart et av mine høydepunkter også, og ja, det var skikkelig stas å få komme inn og bidra med målpoeng. Det var første målpoenget mitt i Eliteserien, så det var helt klart veldig stas. Så alt i alt for å oppsummere da fjorårets sesong, du ble stående med 20 kamper, hvis jeg har funnet riktig tall, og er du alt i alt fornøyd med fjorårets sesongen? Ja, jeg er egentlig helt greit fornøyd. Det var første året mitt på dette nivået, og jeg hadde jo selvfølgelig mål og en liten drøm om at det skulle, ja, at du skulle få liksom det skikkelig gjennombruddet da, men det får vi prøve å få til i år. Altså noen som igjen ser det fra utsiden vil jo kanskje si du har fått det skikkelige gjennombruddet, men jeg skjønner jo at det er mer å strekke seg etter, og dette med fast plass på laget og de tingene, så vi krysser fingrene for deg og gleder oss til 2021. Og ja, da er det jo det som er temaet, punkt 3 på agendaen vår her i dag, årets sesong. Og da er spørsmålet til deg, Sebastian, som følger første spørsmål her. Der de fleste ble skuffet over utsatt serieåpning, så var du en av de som gledet deg over dette da nyheten kom. Kan du fortelle litt om hvorfor? Ja, jeg har spilt egentlig fjorårets sesong med en ødelagt menisk. Så jeg var, når de andre spilte bortekamp i Bodø, så var jeg i Oslo og fikk operert menisken. Der hadde jeg håpet at jeg skulle slippe å sy menisken, bare for å fjerne en liten bit. Og forskjellen på de to er 1-4 måneder. Så jeg hadde håpet på å være ute en måned, men det ble 4. Så da hang plutselig sesongstarten i en tynn tråd. Men heldigvis for meg da, så ble det utsatt i år også. Hvordan ligger du an med opptreningen da? Nå har det vel gått ca. 4 måneder da? Ja, nå har jeg vært i full trening i litt over 2 uker, så nå er det bare totalbelastningen som passes litt på. Skjønner. Nei, men det er bra. Da har du enda litt tid på deg og noen treningskamper til å på en måte få opp til fullt trøkk. Så hell i uhell, kan man vel si. Hvordan synes du Viking ligger an i oppkjøringen? En ting er jo deg og et operasjon og sånne ting, men laget og den litt spesielle oppkjøringen som har vært, hvordan føler du at dere ligger an? Nei, jeg føler meg trent godt, og så er det vanskelig å si hvordan vi står i forhold til andre lag. Nå spilte vi jo en treningskamp i går, så var ja, litt under par, men det tror jeg vi vil få svaret på innen de neste ukene, egentlig, når vi får spilt 2-3 kamper og får litt minutt i beina, så tror jeg svaret på hvor vi står vil komme ganske kjapt. Ja, det er bra. Vi gleder oss til de neste 3 treningskampene. Har dere et uttalt mål i garderoben om hvor på tabellen Viking skal ende opp denne sesongen? Ja. Og i så fall gjerne delen oss. Vi har et mål om å komme topp 5. At vi skal komme høyere enn det vi gjorde i fjor. Og som sånn delmål da, så har vi satt opp smart mål. Som går på hvor mange ganger vi får brudd på motstanderens banehalvdel. Hvor mange ganger vi kommer inn i assist zone. Antall skudd på mål. Så vi har sånn utviklingsmål også, som får statistikk på etter hver kamp. Kult da, det er jo spennende.
Er det noe dere tenker offentlig, sånn at andre kan følge det også, som er glad i viking, eller? Det vet jeg ikke. Det er det trenerne som må svare på. Men ja, utenom det målet om å komme topp fem, da, så er det jo helt klart at det er mye lettere å sette seg litt ja, mål underveis, som gjør at du kan utvikle deg. Det, du får som regel ikke svaret på om du kommer i topp fem før siste seriekamp, så det er veldig greit å ha sånn smarte mål underveis da. Det høres ut som basert på det du fortalte om blant annet den omtalte BH-en når du var i Sola, at det å få sånne tall og statistikker som hjelper deg med å ta skritt og se hvordan du ligger an, høres ut som det er oppe i din gate da, den måten du jobber på. Ja, jeg er veldig fan av å kunne få, hva skal jeg si, fakta på bordet da. Det er veldig lett å måle hvor mange skudd du får på mål og hvor mange brudd du får på motstanderens banehalvdel. Så jeg er fan av å jobbe på den måten der. Har du noen personlige sånne utviklingsmål? Ja, jeg har satt meg noen personlige mål for sesongen. Og de har jeg valgt å holde for meg selv. Og så er det jo, ja, har jeg jo mål bare sånn på å forbedre meg som spiller hele tiden på, ja, nå jobber jeg veldig mye med det som går på orientering og første touch da. Føler jeg har litt å gå på der ennå, så det er et sånt fokusområde som jeg har, ja, for øyeblikket da. Ja. Spennende å følge med. Nå, dette med personlige mål for sesongen, det lurte jo Anders Hansen på Twitter, så nå har du jo svart på det. Vi har jo også snakket litt om hvor du vil spille på banen, eller hvor du ser for deg at du kan komme til å spille på banen denne sesongen, men hvis du skal anslå nå hvor du tror du kommer til å bli brukt, så ville du sagt sekserrollen eller bekk? Blir brukt mest. Ja, sekserrollen og høyrebekk er nok de to posisjonene dere kommer til å se meg mest i år. Så vet vi aldri. De kan finne på å hive meg litt rundt omkring. Jeg har vært både spiss og høyre kant og venstre kant på trening, så det, vi får se. Så kanskje vi ser deg i mål også da, på slutten av sesongen? Ja, det er vel meg og Fredrik Torsteinbø som har en konkurranse om å få kommet oss først bak stengen i en offisiell vikingmatch. Så det blir spennende å se hvem det blir. Ja, dere er jo, det er jo det som er så herlig med sånne spillere, så dere, at dere kan jo spille basically over hele banen. Ja. Inkludert keeper. Basically, nesten i hvert fall. Ok, Anders Hansen lurer også på hvem som blir årets unge overraskelse i Viking. Ja, jeg synes jo vi er veldig mange gode og spennende unge gutter da. Så det er jo mange som kan ta det steget i år. Men utifra det jeg har sett på felt i år, da, så synes jeg jo både Harald Nilsen Tangen og Sondre Auklend ser veldig rappe og påskrudd ut. Så håper at de kan dra med seg det de har gjort på trening i vår og vinter inn i sesongen. For da vil jeg ha holdt et øye til de. Ja, det så jo lovende ut med Harald Nilsen Tangen i går. Han hadde jo et godt innhopp. Ja, han har vært god helt fra sesongoppkjøringen begynte, så det overrasker meg ikke det hele tatt at han leverte varen i går. Nei. Men du da, Sebastian, vi har jo lest at Viking vil ha deg med videre. Så hva er status? Har du signert ny kontrakt? Jeg har ikke signert noen ny kontrakt enda, men jeg skal i nye møter nå. På tirsdag er det vel, så det kan godt være at det kommer en nyhet i nærmeste fremtid. Spennende. Det høres bra ut. Det er jo, du ønsker videre av fansen, i hvert fall sånn vi har forstått det, i hvert fall av oss. Så. Vi har jo en grei temperatur på det, så det håper vi absolutt går i boks. I både fjorårets og årets sesongoppkjøring så har du blitt sammenlignet med gode fotballspillere.
I fjor ble du sammenlignet med Christian Torstvedt, og i år har du blitt sammenlignet med Scott McTominay. Hvilken sammenligning var mest stas for deg, og hvem av disse spillerne kjenner du deg mest igjen i? Ja, det er vanskelig å si. Jeg har, føler meg og Torstvedt har litt den samme egenskapen når det kommer til å dukke opp i boks. Og så er nok kanskje jeg litt mer energisk og litt mer villbass egentlig enn det han er sånn utenom. Så der passer nok egentlig McTominay litt bedre inn, så jeg ser meg veldig fornøyd med å være en hybrid av de to. Ja, det høres bra ut. Kanskje det blir tagline for denne episoden, at det er spesialepisode med hybriden av Christian Torstvedt og Scott McTominay. Ja, men det lever jeg veldig fint med, så det må dere bare kjøre på med. Og så et spørsmål som jeg lurer på, og litt av grunnen til at vi lurer på det, fordi vi har hatt noen, eller fått noen informanter i forkant av denne episoden. Og det er altså, hvor mange par sko har du? Og da regner jeg med det fotballsko vi snakker mer. Ja, det høres nesten ut som det er et familiemedlem som har vært inne og sendt dette spørsmålet, for jeg får mye pryl hjemme for å ha mye fotballsko. Så jeg vet ikke hva jeg kan ha. Jeg har kanskje en 10 par sko da. Så, 10 par? Ja, det er rundt der. Såpass. Hvor mange? Jeg har fått høre at du faktisk også ikke var fremmed for å låne ut disse skoene. Ja, nei, altså, for meg så koster det ingenting å låne vekk sko, så hvis det er lagkammerater så ja, har et par nye sko hvor de får gnagsår, eller ja, så koster det meg ingenting å låne vekk noen sko. For jeg trenger faktisk noen nye sko. Ja, men det skal vi fikse. Vi må få sponset et par sko til Vikingpodden, det må vi ordne. Ja, det høres bra ut. Og er det et par, eller har du hatt noen par som har vært litt spesielle? Jeg har hatt et par som jeg faktisk kjøpte av Henrik Heggheim lenge før, det er 3-4 år siden. Da kjøpte jeg et par Adizero 99 gram sko, som jeg har liggende hjemme. Så det fant vel meg og Henrik ut på borteturen til Trondheim i år, hvor jeg skulle vipse han for et eller annet jeg hadde kjøpt på butikken. Så lå det plutselig inn en vips fra flere år tilbake, så da, det var litt morsomt å finne ut. Så gøy. Og de, da, som er spesielt med de, jeg ligger jo i navnet, de veier 99 gram, var det du sa? Ja. Yes. De letteste skoene som, i hvert fall på det tidspunktet, fantes på markedet, eller? Ja, den gangen så var det i hvert fall det. Nå så vet jeg ikke helt, men ja, de er i hvert fall lette nok. Ja. Men det er kult og dette med å dele sko med andre, og være grei og være en god lagkammerat, det er jo noe vi også har fått litt inside information om Sebastian, og ja, du har hatt litt den rollen kanskje, i hvert fall på Sola, og kjørt lagkammerater hjem, og ja, det synes vi jo bare er veldig kult å høre da, at det ikke, det er jo en del drittsekker der ute også, som blir gode i fotball, men du virker jo som en veldig inkluderende type, og det er jo bra å høre. Så egentlig noe mer, jeg har ikke noen spørsmål om det, jeg bare ble glad når jeg hørte det. Ja, nei, det er jo veldig kjekt å høre det, så, og det må jeg jo bare få sagt også, at det, i den vikinggarderoben så er det bare fine typer, så det var kanskje noe av det som overrasket meg litt når jeg kom fra Sola til Viking nå, at det var så jordnære og ja, fine typer i garderoben. Det er bra. Det er jo litt, tenker du å komme til Viking fra Sola, der du, Sola var alltid fast på laget og skårte en del mål, og var liksom, ikke om du var den store stjerna i den grad du var det, men når du da kommer til Viking, får du en helt ny rolle. Og på Sola har man fått høre at du var, selv når du var ung og junior, så kom du tidlig inn og stilte krav til de andre på laget, og at du tok ansvar for å ta imot og inkludere de nye på laget. Har det vært noe som har vært naturlig å videreføre, eller har det blitt en, som en annen rolle
for deg? Det kom ikke så naturlig for meg til å begynne med når jeg kom til Viking. Men det er helt klart noe jeg har tatt med meg mer og mer nå etter hvert som jeg har fått noen måneder og et år i Viking. Så det er lettere å ta litt mer ansvar og stille litt mer krav nå enn det var når du kom fra Sola da, første gangen. Så. Er det noe du ser på som viktig for at laget skal prestere? At du og andre på en måte tar ansvar for det? Ja, jeg tror det er viktig at det ikke bare er et visst antall spillere som tar og stiller krav og tar eierskap, da, men at samtlige på laget, ja, uansett om du er yngst på laget, at du faktisk tør å stille krav og tar eierskap i det prosjektet vi har her, så det er helt klart noe viktig. Vi fikk en veldig fin melding fra en som du har spilt med på Sola, en jeg har studert med, han er nå lærer, og heter Steffen Bøyfot. Han hadde også gitt oss litt av den informasjonen som har kommet med nå. Han forteller at du rett og slett var voldsomt snill, og har et godt hjerte. Og det var liksom det inntrykket de sitter igjen med, så det tenker jeg er jo en god arv å etterlate deg uansett hvor du er. Så det skal du vite at de på Sola setter pris på deg, og det tror jeg at virker som Viking også nyter godt av nå. Ja, det er kjekt å høre det. Nå har jo du fått informasjon av verdens snilleste fyr da, så at det var gode ord som kom fra Steffen, det var ikke overraskende. Ja, nei, det kan jeg se meg igjen i det. Han er en fin fyr og en ganske god høyrebekk. Ja, han har vel i Sola så var han vel litt venstrebekk og litt stopper og litt høyrebekk, så han er god i alle roller, i hvert fall der bak, så det er en veldig bra spiller. Hyggelig mimre-teamen til Lars og Sebastian, men skal vi ta drømmelag eller Lars? Ja, ja. Veldig gjerne. Du har jo ikke en drømme-elver, men to drømme-femmere. Stemmer ikke det? Ja, jeg har satt opp to five-a-side-lag, hvor det ene er et vikinglag med spillere som jeg har sett opp til eller hatt veldig sansen for som vikingsupporter. Og så har jeg satt opp et five-a-side-lag med tidligere lagkammerater fra Sola. Da. Så det hadde vært kult å få satt de laget opp mot hverandre, men det tror jeg blir vanskelig. Vi skal se om jeg kan trekke noen tråder, men bare, Sebastian, vil du begynne med Sola eller Viking? Jeg tar vikinglaget først, og der har jeg Rune Jarstein i mål, André Danielsen bak, så har jeg en trier på midten med Martin Fillo, Birke Bjarnason og Vidar Nisha, og på topp så har jeg The Man himself, Peter E.J. Oi, oi, oi. For et legendelag. Kongelag, da. Nå ble jeg i hvert fall Lars glad. Han elsker Vidar Nisha. Ja, jeg hadde sansen for Vidar Nisha, jeg også. Så det er, ja, det er som sagt, det er spillere som jeg har hatt sansen for, eller sett ekstra opp til. Så det jeg tror jeg er et five-a-side-lag som hadde slått de fleste. Hvordan var det da å få komme på Viking sitt A-lag og trene med trener sammen med da, legenden André Danielsen? Ja, det var veldig stort det. Jeg var litt nervøs første økta der. Det var jo spillere som André Danielsen og Tommy Høyland, og det er jo spillere du har sett på som når du var en liten gutt og var på stadion her, så det var helt klart kult å få trene med de første gangen. Ja, kan jeg tenke meg. Og dette five-a-side-laget her har jo både en herlig spiss og en sterk keeper. Hvem er det som skal få lov til å bryne seg på disse her, Sebastian? Ja, da har jeg satt opp et skolelag med noen spillere som var med når vi rykte opp til tredje, og noen som var med når vi spilte i andre divisjon. Og
Der har jeg Mathias Paulsen i mål. Han var med og rykte opp til andre divisjon og er en sinnssykt fin type. Så har jeg Alexander Idland og Steffen Bøyfot i tospann bak. Før jeg har Morten Eriksen i en slags tierrolle med Johannes Hinna og Håvard Meinseth på topp. Ja, her var det jo noen navn som var kjente og noen som var mindre kjente for kanskje de som ikke føler Sola så tett, men hvordan tror du de ville gjort det mot disse spillerne hvis de hadde møttes i dag? Nei, hvis jeg skulle satt penger på et lag, så hadde jeg nok satt penger på det vikinglaget. Men ja, det er helt klart et bra lag det også. Og ja, det er veldig, veldig bra kjemi på det Sola-laget. Det er så å si bare kompiser i det 5-set-laget der. Så det hadde vært en kul match. Er de fleste på Sola aktive fortsatt? For Viking har jo tre mann som har lagt skoene på hylla. Ja, det er vel... nå vet ikke jeg hvordan det er med Morten Eriksen, om han enda spiller fotball på Verdeneset. Men jeg er ganske sikker på at Alexander Idland har lagt opp. Ja, for jeg bare tenker, det kan jo være noen på det Vikinglaget hadde dratt ned på en måte... De andre litt, og jeg vet ikke om EJ er i kjempegod form fortsatt, men... men jeg tror det skal mye til å løpe mindre enn det han gjorde når han var aktiv, så jeg tror ikke det spiller så veldig stor forskjell. Nei, det er kanskje sant. Nei, men kule lag, Sebastian. Den kampen for meg kan være det blir vanskelig å organisere, men det hadde vært utrolig kult å sette to sånne lag mot hverandre. Ja. Nei, det er bra. Takk skal du ha, Sebastian, for at du har delt dette her og svart på spørsmålene og presentert ditt drømmelag. Vi går vel inn i en avslutning nå, Alexander, gjør vi ikke det? Jo, det stemmer, og vi skal slippe deg nå, Sebastian. Nå har du jo suttet her i en time og et kvarter med oss, og det er vi takknemlige for, og du har noe kaffe som venter på deg, så vi skal slippe deg øyeblikk. Du skal bare få høre først om denne konkurransen som vi har med lytterne, for lytterne kan vinne to gullkort. Kanskje du kan komme med et stalltips også, her Sebastian, fra innsida? Ja, det tror jeg du skal få høre spørsmålene, og så skal du få si hva du tror folk bør tippe. Så det lytterne skal svare på da, for å kunne vinne to gullkort, det er tre spørsmål, og det handler om de tre neste treningskampene til Viking. Det første spørsmålet er, hvor mange mål skårer Viking i de tre neste treningskampene? Hva tror du der, Sebastian? Der sier jeg 8 mål da. 8 mål på 3 kamper, ja, det hadde vært fint det. Da kan det bli gode resultater. Hvor mange forskjellige målscorer for Viking, det er spørsmål 2. Jeg tror vi får 4 forskjellige målscorer. Det blir spennende å se. Og du er en av de? Jeg er en av de, så klart, ja. Ja. Selvfølgelig, to spørsmål tar, ja. Med 4 av målene da, Sebastian, er det det? Ja, nei, vi får se. Siste spørsmålet her er, hvor mange av de tre neste kampene ender med uavgjort? Ingen. Ingen. Viking vinner alle. Sef. Ja. Ja, nei, det er nice. Det har allerede vært en uavgjort kamp, så de tre neste får bli seier. Men til lytterne da, send inn svar på disse spørsmålene på enten på direktemelding på Instagram eller tagg vikingpodden på Twitter og send inn svar, så kan du vinne 2 gullkort til sesongen 2021. Før vi går til avslutning da, så vil vi også bare annonsere neste gjest. Vi skal ha utviklingsleder i Viking, Mats Ullereng. Han spiller med inn episode med på torsdag, så det gleder vi oss veldig til. Vi får veldig ofte spørsmål fra lyttere om på en måte det som skjer i rekkene i akademiet. Og ofte så prøver vi å svare på det, og jeg synes vi høres litt dumme ut. For det er spesielt under covid, så er det vanskelig å holde oversikt, men uansett så er det klart
det er mange som er i akademiet, og så er det også mange som har tatt veien som du har tatt, Sebastian, fra andre klubber, så det å holde oversikt over lokalfotballen, det er ikke så lett, men Mats har i hvert fall god koll på det som skjer i akademiet, så det gleder vi oss til. Vi vil også bare si tusen takk for at du tar deg tid på en søndag, Sebastian, til å spille inn, og for at du er positiv også. Du har jo vært med å teste ut en ny podcast-teknologi for oss i alle fall. Ser ut har fungert bra, så takk for det. Jo, det var kjekt å få være med, så jeg stiller gledelig igjen, jeg. Så bra. Er det noen medspillere du vil kaste under bussen og utfordre til å være, at vi bør prøve å få tak i som neste gjest, altså spillergjest i podden? Ja, jeg synes jo at Sondre Bjørsol fint kunne tatt og stilt opp på en podcast, så jeg, ja, nå skal ikke jeg si at han har til å stille opp, men det er helt klart når han holder på å fyre på meg dag inn og dag ut i garderoben, så synes jeg han kan stille på en podcast. Det er veldig bra at du får legge inn et godt ord for oss der. Ja, det er bare å sende en masse meldinger. Det er bare å kjøre på. Det er bra. Da skal vi mase mer på han. Da skylder vi på deg da, hvis han blir sur. Ja, det er helt konge det. Så det er bare å kjøre på. Er det noe du vil si, Sebastian, legge til her som du føler du har brent inne med i episoden? Nei, ikke noe annet enn at jeg ser veldig frem til at sesongen skal begynne, og håper at vi kan slippe inn så mange supportere som overhovedet mulig. Jeg har jo enda ikke fått opplevd å spille på et fullsatt SR-Bank Arena, så jeg ser veldig frem til å få supportere og publikum på stadion igjen. Det gjør vi også, og alle som spiller Viking fortjener å spille for flere enn 200-600 tilskuere, så det er bare å glede seg til det endelig åpnet. Mm. Ja, det blir bra. Og så helt til slutt så må vi også få lov å takke lytterne som har sendt inn spørsmål her. Det er jo veldig kjekt, og håper at vi får noen spørsmål til Mats Ullering også. Og ja. Er det noe mer vi må si, Alexander, før vi... Nei, vi avslutter som vi pleier å gjøre. Så da sier vi 1, 2, 3 Heia Viking!